Mitt navn er Sol. Jeg hadde bare lyst å stype innom for å dele en øvelse som vi skal gjøre i kveldens trening online på Zoom. Og dette er en veldig fin øvelse for å bevege hele ryggsøylen, men også få kontakt med skuldre foran og bak og hofter og bekken. Og i disse dager, spesielt nå når vi er i en situasjon hvor det er mye usikkerhet der ute, så er det så viktig å finne den indre roen, det som kunne stå støtt i seg selv og føle trygghet i det som skjer, selv om det er utfordringer som er rundt oss. Og de fleste av oss er i en situasjon hvor vi ikke vet utfallet av hverken hva jobb vi har, om vi har jobb etter denne pandemien er over. Men utfallet er det ingen som kan spå akkurat nå, og det viktigste da, hva kan jeg gjøre for å ta vare på meg når jeg ikke kan få hjelp fra andre. Så, og kanskje det vil være det viktigste å ha fokus på etterpå. Hva kan jeg gjøre for meg, i stedet for hva kan andre gjøre for meg? Så jeg er veldig opptatt av det å kunne ta ansvar for meg og min helse og min kropp. Ikke gjøre meg til å henge med andre, men heller bruke kroppens ressurser som ligger i oss alle sammen til å kunne reversere kroniske muskelspenninger, redusere stress, få muskler som slapper mer av, og dermed også kunne komme ut av smerte og få mer frihet i kroppen i livet. Så jeg bare lyst til å vise deg en enkel øvelse som kveldens kursdeltakere skal være med på. Så kanskje har du lyst til å prøve den selv, og se om det gjerne ikke frigjør en del spenninger i ryggen, hofter og skuldre. Så. Det som jeg gjør, jeg finner et sideleie med 90 graders vinkel mellom legger og lår, og 90 grader mellom lår og forsiden av kroppen. Underste arm ligger bare rett ut foran meg. Det går an å ha den hvilende under hodet. Du kan ligge sånn som du vil, eller du kan også ha pute under hodet. Og det som du starter med, det er å skyve hofte, lår og kne sakte fram. Og komme rolig tilbake til utgangspunktet. Og gjentar. Dette blir en litt sånn raskere gjennomgang, men enn det som vi vil gjøre på kurset, men det er bare for å få liten forståelse av hva vi gjør. Så skyve hofte, lår og kne fremover, sånn at det øverste låret og kne glir over det underste. Kom tilbake, og så begynner du å trekke bekkenet, lår og kne bakover, så du flyter bare mer bakover i rommet, og kom tilbake til utgangspunktet. Og så kan du gjenta det en eller to ganger, sakte bak, og sakte tilbake igjen. Og gjenta en gang til. Rolig bak. Og fram. Så skal du gå annenhver vei fram og tilbake. Skyve kne fram. Hofte, lår og bekken. Og bak. Så nå blir det en rotasjon i hele bekkenet. Den bevegelsen som starter fra senter kroppen, men hele beinet blir med i bevegelsen. Og det skaper god rotasjon i ryggsøylen fra midt av ryggen og ned til bekkenet ditt. Så legger du armen på utsiden av kroppen. Skyver skulderen mykt med fram og ruller armen lett og skånsomt med. Kom tilbake til utgangspunktet. Og gjenta det, rulle hånd, arm og skulder rolig fremover, brystet blir aktivert, kanskje kjenner dere at magen begynner å spenne seg. Og kom tilbake. Og gjenta en gang til, rulle hånd, arm, skulder frem. Og komme tilbake igjen. Deretter så begynner du å trekke skulderbladet inn mot ryggsøylen. Du drar skulderen bak og ruller arm og hånd mykt med bakover. Så det er en bevegelse som du leder med skulderen, men arm og hånd flyter med. Trekk sakte bak. Og kom tilbake til utgangspunktet, og så gjentar du en gang til. Og så kan du gå sakte frem og tilbake. Rulle hånd, arm og skulder frem. Bryst er aktivert, forsiden er aktivert, hele baksiden er nå åpen. I
I det du trekker hånd, arm og skulder bak, så blir baksiden aktiv og forsiden åpnes. Så dette er også en god bevegelse som løser opp spenninger foran og bak skulder, i brystmuskulaturen, øvre del av ryggen. Og du får en rotasjon fra midten av ryggen og opp til skulder. Så kan du sette sammen de to bevegelsene som du har lært med skulder og hofte. Så du skyver kne, lår, hofte, bekken fram og trekker skulder, arm bakover. Eller du ruller armen myk bak i det skulderen går bak. Så nå går du motsatt vei med skulder og bekken. Så går det andre vei. Hofte, bekken går bak, ruller hånd og arm og skulder fram. Så det blir en liten zigzag bevegelse. Egentlig er det det samme som du gjør når du er ute og går, hvis det er bevegelse i ryggsøylen, bekkenet ditt og skuldrene. Så motsatt arm og fot går frem og tilbake, vanligvis når vi er ute og spasserer. Ja, det var en sliding shoulder and hip. Jobber godt med hele ryggsøylen. Spesielt på det som går på skulder, hofter og bekken. Og frigjør en del spenninger helt på egen hånd. Det er mykt og skånsomt. I somatik så kaller vi det for less is more. Så du har alt du trenger i deg til å reversere dine egne muskelspenninger og bli fri fra smerte. Så prøv øvelsen din og så se hvordan du opplever den. Og så ses vi senere. Ha det fint!